Hva er dette for noe da? Nei, men i svarte må jeg ære fjernsynsteatret nå! Ja, hvis det betyr at jeg går glipp av 50 episoder av Brødrene Dal og mysteriet om Kall den 12. skammarsjer, ja, så betaler jeg faen ikke lisensen i år, eller? Nei, nei, det betyr bare at på grunn av ekstra omganger i fjernsynsteatret, så får vi ikke tid til å sende den morsomme åpningssketsjen som vi vanligvis pleier å sende i begynnelsen av hver episode. Men i svarte må jeg! Nå får vi ikke engang sett den morsomme åpningssketsjen da du pleier å sende i begynnelsen av hver episode! Makan! Hva er det du sier? Makan! Nei, men han er den kjekke fortelleren, jo. Nå, takk skal du ha, fru. Ta universa. Kan ikke det, fru. Det er en annen serie, det skjønner du. Riktig! Så sett i gang og send denne serien i stedet! Ja, se å komme i gang med denne serien, da. Hjerte og hode. Her har FN. The true spirit of sportsmanship. Og Helena finner seg. Så falt Berlin. Vi husker at brødrene Dahl avslørte sabotasje mot Alta-demningen, og at kongen ber dem finne Karl den 12. skammarsjer før 7. juni 2005, da Norge ellers vil bli svensk igjen. Av sin venn, professor Bodil Surklefært, får de et kvanteratt som gjør dem i stand til å reise i tiden. De får også besøk av sine nevøer, Snerting, Joste og niesen Mette Mari Dahl. I forrige episode dro brødrene til Fredriksten festning og Karlstad i 1905 uten å finne gammarsjene. Men Snerting, Joste og Mette Mari i mellomtiden oppdager at noen forsøker å kjøpe opp kraftverk over hele land. I slutten av forrige episode bestemte brødrene seg for å reise tilbake til 1718 for å finne ut om Karl den 12. skammarsjer virkelig har eksistert. Slik sluttet forrige episode. Så du hvor det ble av de andre? Nei, skal jeg... Nei! Glem dem nå! Ja. Vi har en av dem for sånn vi holder. Fy til Kristen, nå stikker vi av gårde for snuten kommer, ok? Konrad, en liten ting til. Ta deg hetta. Ta av deg hetta! Ja. Vi må redde Mette Mari. Redde? Vi kan ikke bare storme, de har jo pistol og greier. Og. Da må vi følge etter dem. Gå i det! Sjef! Ja, jeg klarer at dette nå er ulidelig spennende, men jeg får akkurat nå beskjed på øret om at brødrene Dahl er forventet inn for landing med kvanterattet på Fredriksten i 1718. Så da setter jeg direkte over til dem. Dette kan det umulig være Fredriksten-festen. Jeg synes det ser ut som vi havnet på en slags gammeldags krigsskip. Aha!
Blindpassasjerer! Gutten, nå tror jeg vet hvor vi havna. Hva er det dere mumler om? Ingenting, kaptein. Ingenting. Jeg er ikke kaptein, jeg er løytnant. Ja, men er ikke du selveste kaptein? Nei, jeg er ikke selveste kaptein. Foreløpig er jeg selveste løytnant Kabel Satan! Som selvfølgelig ønsker jeg kunne bli kaptein en dag. Men da bør jeg vel kanskje forenkle navnet til for eksempel kaptein Kabeltan! Dere er blindpassasjerer! Nei, vi er Brødrene Dal. Nei, dere er blindpassasjerer! Nei, vi er Brødrene Dal. Nei, dere er blindpassasjerer! Nei, vi er blindpassasjerer! Dere er Brødrene Dal! Ja, ok, så er vi Brødrene Dal da. Splitt i mine bramseil! Haha, dere tror dere kan lure meg! Dere skal legges i jern under dekk! Fordømte landkrabber! Og legger vi tynt an, gutter? Ja, og hvor er vi egentlig? Ja, for den fyren der, han så faktisk ut som han kom fra Kristiansandstrakten, han også. Fra vår egen tid. Du kan ikke ha stilt kvanteratte feil, Roms? Nei, altså, jeg mener jeg stilte inn på 1718, ja. 1716! Nei, 1718! 1716! 1716? Ja! Åh, Roms! Du skulle stilt kvanteratte på 2 dager før Karl den 12. døden, så stilte du det på 2 år før! Kjøttu! Men vi er altså i 1716. Ombord på gammeldags krigsskip? Kan vi hamna på en sjørøverskute? Det skal kule til en trønder! En trønder? Tordenskjold! Alta kompani! Kjøp en kort rumpa mi! Jaha! Så her er blindpassasjeren våres! Nå håper jeg virkelig dere vet hva dere har gitt dere ut på! Et øyeblikk, kaptein Tordenskjold! Ja, de skjønner at altså, dette er bare en misforståelse. De skjønner at vi skulle vært i 1718, vi. Hæ? Misforståelse? Blindpassasjerer er aldri noe misforståelse. Og nå må dere skylde dere selv! Hvordan det? Vi skal nemlig nå angripe den svenske flåta som ligger rett her inne i dynekilen og ikke vet en skit. Hva gjør du nå? Hørselvern. Altså, vanligvis er lyden av sånne her sjøslag langt over 100 decibel. Og jeg har ikke tenkt å ødelegge hørselen min i så ung alder. Hva med oss da? Nei, det er et svømmebelte! Jo, men altså, vi kan jo ikke bare sitte her sånn under slaget. Ja da! Knut her! Au! Au! Ikke så stramt da! Tordenskjold, vent litt. Fy flate, gutter. Tenk hvis vi går ned med mann og mus. Det er dårlig gjort at ikke vi fikk svømmebeltet vi også. Tror du det hadde hjulpet, altså? Klart skip! Klart skip, kaptein! Babord kanona! Fy! Fy! Er det venstre? Du trenger ikke å rope. Jeg er til og med mestet av ølproppene. Alt går til helvete! Men du kan da ikke ha tapt? Er slaget over? Nei, det er bare pause. Og mens det er pause i kampen, sitter vi tilbake til studio. Nå, gutter, hva synes dere egentlig om kampen så langt?
Nei, jeg synes Tordenskjold har vært for defensiv. Vi er små og lette, og svenska er motsatte, så vi er nødt til å komme mer rundt på kanta. Og ikke bli liggende i bakrommet, så får vi helt sikkert flere overgangsmuligheter. Er du overrasket over Tordenskjolds defensive kvaliteter, Arne? Ja, det må jeg lov til å si, Egil, at vi bør jo skyte mer. Her misser vi stadig vekk store sjanser, 100% sjanser. Mm. Da skal vi tilbake til andre omgangen i den svært viktige kampen mot svenskene i Dynekilen. Nei, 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 Tordenskjold, ikke drikk mer nå da. Alkohol og krig hører ikke sammen. Jo da, alt er bare ræva. Se på den fine nye våpenfrakken min, for eksempel. Ja, hva med den? Den er blitt skjetatt. Ja, men den kan du jo bare vaske etter slaget. Nei, det er det den ikke kan, se her. Det her står det, måste ei tvettet, står det, det må renses. Ja, hva så? Og hva så? Det finnes for svart uten å rense i ennå. Nei, det er jo sant, ja. Sima, har du svensk uniform? Nei, sjøsjakt er den dansk. Men jeg har kjøpt den i Sverige. På Nordby, rett her ved grensa. Kjempebillig. Ja, da kan du bare kjøpe en ny en etterslaget da. Ja, men jeg kommer til å tape. Neida. Jo da! Altså, jeg har jo bare noen små, få skitbåter. Men svenskene har høyevis av kjempesvære skip med masse kanoner. Jeg skulle aldri ha reist til Danmark og gått på sjøkrigsskolen og blitt sjøhelt. Nei, jeg skulle ha blitt i Trondheim og spilt fotball. Nei! Jeg gir opp! Jeg tror ikke så godt jeg bare lenker meg fast her sammen med dere, og så går jeg ned ved skipet. Nei, nei, Tordenskjold, ikke bli pessimistisk nå. Altså, det er fremdeles tid til å snu kampen. Hva er det du mener? Ja, du har jo små, raske båter, ikke sant, som er lett å manøvrere. Svenskene har store, tunge skip som ligger for anker. Du bare seiler inn mellom dem, og så fyrer du løs til hver sin side med alt du har, og så smetter du ut før du får sjukk for seg. Daven! Nå begynte igjen! Tusen takk for rådet, Kara! Tordenskjold? Tordenskjold? Ja, kan du ikke i det minste ta oss disse fotgjernene før du går? Takk i like måte! Nå tror jeg det går bedre, gutter! Vi trenger mer ammunisjon! Gutter! Nå tror jeg slaget over! Fy flate, gutter, det var nære! Jeg vet ikke hvordan jeg skal ha klart det her, uten deres hjelp. Putt, putt, det var også lite. Og som takk for denne innsatsen, så vil jeg utnevne dere til kapteina på min flotte. Ja, det var fryktelig hyggelig at de tenker på oss i den sammenhengen, men vi er dessverre nødt til å si nei, altså. Og selvfølgelig vil dere få kommandoen på hvert av deres skip. Og husk, selv om et slag er vunnet, så er krigen bare begynt. Og vi trenger hver eneste mann. Ja, hvor mange soldater har du egentlig? Altså, du mener totalt? Ja. Ja, altså, her ombord så har vi jo Kabel, Satan og meg selv. Og så har vi Mogen, ja, og Torben fra Ebeltoft. Så vi ser, så har vi jo Jakob, Gunnar og Jensen fra fregatten Den røde pølse. Og så har vi jo Bryggen Albertine. Og skal vi se... Ja, du mener altså alle skipene, så alle soldaterne? Ja, ja, sånn totalt med soldaterne og alt, sånn, ja, rundt regnet, sånn, ja, 12-15 mann, ja. Så, men vi har alltid bruk for tre døktige karate, ja. Ja, men altså, som jeg sa, det beklager som eget, men vi er dessverre nødt til å si nei. Å nei, kara, falsk beskjedenhet, det klær og gitt.
Jeg tar rett og slett et nei for et svar. Ja, men du skjønner, vi har egentlig ikke tid, for vi er nødt til å prøve å finne... Stille! Hold kjeft! Jeg tror ikke jeg har uttrykt meg tydelig nok. Dere har ikke noe valg. Hvis dere tar imot mitt tilbud, vil dere bli hengt fra rånokken, skutt og kjølhalt og tvungen til å gå plaggen! Se, et svensk skip! Hvor han? Kraftes ditt her! Ja, verden gjør vi nå, gutter! Kom, dratter! Ja, selvfølgelig, altså, at vi ikke har tenkt på det før! Ja, så her er jo klissvått, jo! Hva skal jeg stille dit på? Hvor som helst bare vi kommer oss vekk herfra! Ok. Det virker ikke, jo! Trummen! Påfunnsnappen! Påfunnsnappen? Ja, på hatten din! Ja, trykk på! Nei, ikke trykk på! Ikke trykk på! Sukkerfært sa at vi bare skulle bruke den i ytterste nødsfall! Ja, og hva kaller du dette her, da? Ja, men vi kan få bruk for det senere! Ja, men vi må komme oss vekk herfra på en eller annen måte! Det er ikke noe fint når vi ser det, da! Fortre! Dere slipper ikke unna! Der har vi en enda ny badehette. Nei, du kan se hva det er ventil her, da. Oppblåsbar badehette. Følg meg. Kom igjen. Fortere, fortere, fortere. Kom igjen, altså. Det var han som svart. Kjeft, vi har hørt deg. Vi har stått opp for lenge siden. Gutter, nå skjønner jeg hvorfor det ikke virket. Her står det i bruksanvisningen vi fikk av professor Sulkefeldt. Kvanterattet tåler ikke fuktighet. Ja, betyr at det er ødelagt, da? At vi ikke kommer oss videre? Eller at vi ikke kommer oss hjem? At vi må bli her i 1716? Det kan faktisk se sånn ut. Nei, vent litt. Her står det. Skal vi se. Overflaten tørkes forsiktig av med en myk klut, og kanterattet henges til tørk. Obs, ikke prøv å åpne rattet selv, ellers så gjelder ikke garantien. Vi får prøve å henge opp, da. Au! Beit meg. Sitt! Jeg lurer på hvordan det går med Joss og Snerting og Mette Marie. Ja, de sitter sikkert og koser seg foran peisen og ser på TV, vet du. Det gjør de ikke det. Det er derimot brødrene Dahl som sitter og koser seg og slapper av med pølser og lumper, mens andre må slite og stå på døgnet rundt for å skaffe til salt i maten. Men dem om det. For våre unge venner der hjemme sitter alldeles ikke og koser seg foran peis og TV. De er derimot kastet inn i et spennende kidnappingsdrama. Og det er nå vi for første gang blir interaktive her i brødrene Dahl og mysteriet om Karl den 12. Skamasjer. Dere der hjemme kan nå selv være med og bestemme om dere vil fortsette å se på brødrene Dahl som sitter på en øde øy og spiser pølse mens de venter på at kvanterattet langsomt tørker, eller om dere heller vil se fortsettelsen av det forrykende spennende kidnappingsdrama der Mette Mari er bortført i en fart, i en bil, i en sekk, i en bil. Ja, det er bare å ringe. Å nei, Gaus, den går ikke. Du har ikke lov å ringe. Det er juks. Og siden det var juks, setter vi i stedet over til et øde landskap i vår egen tid. Se NAFs veibok, kartblad 28, G35. Det er klart.
Hvor i all verden er det blitt da? Det er jo ikke et hus i nærheten, jo. Hei, se der. Det er bilspor. De har byttet bil. Vi følger etter. Ja, kom igjen. Ut med språket. Hva vet du om Paavo? Hva vet du om Paavo, sier jeg? Ut med språket, sier jeg! Hun nekter å si noe, sjef. Sånn er alt i orden, vet du. Nå er jeg her, vet du, jenta mi. Nå er det oss to. Sporet slutter, jo. Hva gjør vi nå? Hvilken vei skal vi gå? Tenk. Hva ville onklene våre gjort i en sånn situasjon? Kanskje vi skal bare prøve å ringe dem, her? Ja, men det er jo en helt annen tid. Det går ikke an å ringe fra 2005 til 1718. Men vi kan sende dem en tekstmelding. Nei, det går ikke å sende en tekstmelding, Juste. Jo, jeg prøver. Ja, hvordan har jeg tenkt å gjøre det? Jeg skriver Brødrendal pluss spørsmålet, og så sender jeg den til 1718. Nei. Fikk du svar? Hva var det du skriver for noe? Abonnenten har slått av mobilen eller befinner seg en annen tid. Hva gjør vi nå? Jeg vet ikke hvor vi er engang, jo. Jo, vi er her. Jeg vet jo det da, men hvor er her? Jo, her. Det står jo på skiltet der. Men det hjelper ikke også mye da. Vet ikke om vi skal dra den veien eller om vi skal dra dit. Jeg synes vi skal dra dit. Det er kortere. Ja, ok. Ut med språket, si alt du vet, sier jeg! Ja, men jeg vet jo ingenting! Konrad! Kan vi slappe av litt, ikke sant? Du sier jo ingenting, sjef. Jeg blir så eitere enn det sånn, da. Kan ikke jeg få kvela litt, da? Bare litt? Men Konrad, vi er jo ikke umennesker, eller? Se her. Skal du ha et lite drops? Nei, takk. Jo da, vi tar et drops. Nei, takk. Mamma, hele siden jeg var liten, sagt at jeg ikke får ta imot godteri av fremmede menn. Ja, men du, så fremmede er jo ikke vi to med til Mari. Vi har jo kjent hverandre nesten en time allerede. Nå forteller du hva du vet om Paavo, og så skal du få gå ut og leke etterpå. Ja, men jeg har jo sagt det 100 ganger. Jeg vet jo ingenting om dette. Jeg aner ikke hvem eller hva dere snakker om. Hvis du ikke forteller oss øyeblikkelig det du vet om Paavo, så skal jeg fyre hele stålet du sitter på! Skjønner du deg? Sjef! Ja! Blander ikke vi kortet litt nå? Etter planen så skulle jeg være drittsekken, og du skulle være han der snille gamle mannen i godteposen. Hvis ikke du nå øyeblikkelig forteller oss det du vet, så er jeg nødt til å overlate deg til Konrad her og hans overtalelsesmetoder, og det lover jeg deg, det er noe du ikke har lyst til å oppleve. Men hva skal jeg si da? Jeg aner ikke hva dere snakker om. Du ljuger, sjef. Jeg vet at du ljuger. Jeg beklager, altså. Dette har du bedt om. Konrad, nå er du nødt til å overta herfra. Jeg er kjempelei meg, altså. Nå drar jeg på et møte i byen, og så møter jeg Walter. Ja, nå får vi sette vår lit til at kanterattet virker igjen, da. Men nå skulle det i hvert fall være tørt. Og Roms, nå synes jeg du stiller på nøyaktig den dagen da Carlton Polte blir skutt, og ikke 2 dager før. Så slipper vi kanskje mer misforståelser. Ok, da stiller jeg på, skal vi se, Halden, 11. desember 1718. Alle enige? Ok. Nå håper vi har truffet riktig tid og sted.
Ursäkta, men du vet ikke hvilken dato det er i dag? Ja, det er den 30. november. Den 30. november, er du sikker? Ja, självklart. Den 30. november, det här är år 1700 ader. Kom. Jungs, din dust, altså. Din fjott, du klarte det kunststykket å stille feil igjen. Kom. Unnskyld. Roms, la meg forlåtte denne gangen, så stiller jeg denne gangen. Så slipper vi kanskje mer av dette tullet. Skal vi se altså. Du holder den 11. desember 1718. Alle enige? Ja. Og hva med meg da? Hadde det ikke vært en fordel at fortelleren også har en viss peiling på hva som foregår i denne serien til enhver tid? Ok. Ok. Ok da, så skal dere få se også. Ok. Sånn, nå gjelder det gutter å filme de hersenske marsjene. Ja, kom igjen. Verden, gutter, har sikkert vakt ennå, jo. Du må jo men ha lange vakter, du. Hva mener ni? Jeg mener, du må jo ha lange vakter. Du stod jo her på vakt da vi snakket til deg for 11 dager siden nå. 11 dager? Ni var jo her just nu. For nå er det 2 minutter siden. Hvilken dato er det egentlig i dag, da? Hvilket datum? Men kjære noen, hur många gånger ska jag behöva berätta det här för er? Det är den 30 november 1700 aderton. Just som jag berättade för 5 minuter sedan. Vad är det med ni norrmän? Varför frågar ni om datum hela tiden? Vi bara glider oss för till jul. Gutter. Alltså nu skönjer jag ingenting. Det må ju vara något gärn med kvantratten. Kanskje ikke har tørket ordentlig allikevel? Nei, hva gjør vi da da? Det er tydelig at vi fremdeles er 11 dager for tidlig ute, og rattet vil tydeligvis ikke flytte på oss. Gutter, jeg har en idé. Veldig. Unnskyld meg, herr offisier. De vet ikke tilfeldigvis hvor kong Karl Klotte befinner seg akkurat nå. Jo, det vet jeg. Men det kan jeg tyvärr ikke berette. Det er hemmeligt. Åja, så det er hemmelig at han befinner seg i hovedkvarteret sitt rett utenpå Fredriksten festning? Nei, det er hemmelig at han er her inne på krogen. Ja, selvfølgelig. Ja, da skal jeg ikke spørre om det. Bra. For du får nemlig inget ur meg enda. Nei. Hei. Gutter, dere vil ikke tro det. Karl den 12. sitter på vertshuset her inne nå. Er det virkelig sant? Ja, men det er et utrolig sammentreff. Ja. Men hvordan skal vi komme oss inn i huset? Det er jo vakter rundt hele her. Ja, Ers Majestet, skal vi kjøre fram vagnen? Nei, det behøves ikke. Jeg føler at... Promenera. Se, Karl den 12. egen person. Se. Ja, det var et stort øyeblikk for brødrene Dahl. Endelig hadde de funnet Karl den 12. skamasjer. Men hvordan i all verden skulle de klare å få tatt dem fra svenske kongen? Ville han gi dem fra seg frivillig? Eller kunne de kanskje bytte dem til seg mot for eksempel mopeden eller trommesettet de har i reisesekken? Eller vil de alles overraskelse selveste fortelleren dukke opp på arenaen? La oss sove på det til neste uke!